Nå har vi jo sett Karsten slite bitte lite grann med å få endene til å møtes her hos familien. Og vi har tenkt å hjelpe han litt og sette inn en rekke smartprodukter. Det aller første vi har tenkt å sette inn til Karsten er et Samsung smartkjøleskap med en smartskjerm. Du kan skrive meldinger, sjekke oppskrifter, skrive handlelister, og du kan til og med høre på musikk. Det som også er veldig kult er at inni kjøleskapet her så er det kameraer som gjør at når du står på butikken og lurer på om du har melk eller ikke, så kan du åpne appen og så kan du sjekke hva du har. Og så har vi installert en Bosch smartovn som du kan forhåndsvarme fra en app før du reiser fra jobb, så du har varm ovn når du kommer hjem. Og hvis du har kommet hjem og ligger på sofaen eller ligger på gulvet og bygger Lego og du har lyst til å endre litt på temperaturen eller varmefunksjonene, så kan du enkelt gjøre det. Og her har vi nå installert to Siemens produkter, og den kan du fjernstyre fra mobilen, så kan du fra jobben sette i gang vaska, bestemme temperatur og hva slags program den skal på. Veldig, veldig fint. Du får også varsel når vaska er ferdig, sånn at du kan be førstemann som er hjemme den dagen om å ta det ut eller slenge det i tørketrommelen. Det aller siste vi har satt inn for å hjelpe Karsten, det er en robotstøvsuger. Og ved hjelp av telefonen så kan du sette den i gang og sjekke hvor støvsugeren er til enhver tid. Så nå kan svigermor komme uanmeldt når som helst, fordi huset det vil være skinnende rent.